Du hører på Ukeslutt. Fortsett med det, og du vil få høre mer om dette. Helseminister Bent Høie vil hjelpe, ikke straffe de som er rusavhengige. For 3 uker siden var det de narkomane sin egen talsmann, Arild Knutsen, som trengte hjelp. Da ringte telefonen. Jeg ringer hver dag til folk som er nedfor eller har det vanskelig. Og voksne i dag, de forstår ikke det presset som er på de unge. Fraværsgrensa i videregående skole gjør alt verre. Det mener videregående elever som om litt er tøffe og tar debatten direkte med kunnskapsministeren. Rusavhengige, de skal bli hjulpet. De skal ikke bli straffet. Det er visjonen til helseminister Bent Høie, som han har for fremtiden sin ruspolitikk i Norge. For 3 uker siden var det Arild Knutsen, de rusavhengige sin egen talsmann, som trengte hjelp. Etter 8 måneder med alvorlige stoffproblemer ønsket ikke han lenger å leve. Redningen ble en samtale fra en som brydde seg. Det er litt morsomt når du står stolt merke, ja. Da trykker jeg det. God. På Oslos beste vestkant står Arild Knutsen, en av de rusavhengiges mest profilerte talspersoner. I sin karakteristiske Inka-inspirerte genser er han lett gjenkjennelig. I dag har han det bra, men for bare noen uker siden var han langt nede. Jeg har hatt 8 måneder med alvorlige stoffproblemer. Snart skal han treffe en av de som var med på å dra ham opp igjen fra rennestein. Men først... Se her da. 2, 4, 6, 8, 10. Oi, oi, oi. Nei, det er 10. 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 tabletter kan jeg knaske i meg nå. Noen timer tidligere står Arild i den lille leiligheten sin på østkanten av Oslo. I hendene holder han et rødt doseringsskrin. Det har mange små rom, og i dem ligger det ulike piller som skal erstatte de rusmidlene han har vært avhengig av den siste tiden. Jeg må faktisk ha 6 sånne tabletter til sammen hver dag. Ellers så blir jeg syk og helt rusk. Avhengighet er som vann som renner gjennom sand, forteller Arild. Vannet finner alltid den enkleste veien, og det er vanskelig å styre det i andre retninger. Som nykter må du likevel hele tiden jobbe for å holde vannet vekk fra de vante sporene. Det er krevende, spesielt når livet ikke går som planlagt. Er du deprimert, har du angst, er det en livskrise, har du veldig vondt inni deg, rett etter at du har tatt et eller annet av disse stoffene, så er den smerten borte. Så det er smertestillende. Men den har en bakside, det er avhengighet. Og hvis du blir avhengig av noe andre har gjort forbudt, da har du et problem, og er du avhengig av rusmidler, så fortrener du å få tilbud om hjelp, og ikke måtte frykte straff. Hjelp, ikke straff, er akkurat det helseminister Bent Høie ønsker at fremtidens ruspolitikk skal dreie seg om. Det er meningsløst at for eksempel mennesker som har omfattende rusavhengighet i dag, blir skyldige opp mot millionbeløp i bøter, fordi det har ingen hjelp, hverken for de eller for samfunnet. Vi må gi helsehjelp og ikke straff. Narkotiske stoffer skal altså ikke legaliseres, men avkriminaliseres. Det skal fortsatt være forbudt, men du risikerer ingen straff hvis du oppsøker hjelp for å bli nykteren. Det er en vanvittig bra tanke. Det er sånn det burde vært hele tiden nå. Selvfølgelig, man kan ikke tvinge folk inn i behandling, for det er ikke alle som ønsker å slutte å russe seg. Alkoholisme har jo blitt en sykdom, narkomani er også en sykdom. Du skal ikke straffe folk for å være syke. Ja. Hva slags hjelp trenger du personlig for å bli rusfri? Jeg trenger ikke å kjeppjages rundt i gatene sånn som jeg gjør i dag. Alle brukerne som vi treffer i Oslo denne dagen ønsker Høies forslag velkommen. Det gjør også Kenneth Johansen, informasjonsansvarlig i rusmisbrukernes interesseorganisasjon. Han har selv vært avhengig av rusmidler. Han er glad for de politiske signalene som kommer, men understreker at den hjelpen som skal gis også må stille krav til brukerne. Litt konkret, hvorfor er det viktig? Jeg tror kanskje det verste for et menneske er å føle at ikke du er del av en gruppe.
Og det å være del av en gruppe, det innebærer faktisk også at du må leve opp til en del krav. Så det å bli ansvarliggjort og bli stilt noen krav til, det er faktisk en form for inkludering, og det er en måte å respektere andre mennesker på. Fordi det man slutter å stille krav, slutter å forvente noe, slutter å gi ærlige tilbakemeldinger til mennesker, så har man egentlig, da mener jeg, ekskludert dem eller eventuelt da gitt dem opp. Ja, hallo på deg også. Ja. Er du snill å slippe meg inn? Takk. Det har gått 3 uker siden Arild Knudsen la seg inn på avrusning. Siden da har han fått støtte av venner og familie. Men på et tidspunkt så det bekmørkt ut. Så mørkt at han bestemte seg for å ta sitt eget liv. Da ringte telefonen. Hei! Hei, så fint du ser det. Det var koselig å se. Elegant herremann. Ja, jeg er fornøyd selv. I andre enden av røret var stemmen til Thorvald Stoltenberg. Den tidligere utenriksministeren har i mange år kjempet de rusavhengiges sak. Inspirasjonen fikk han av sin nå avdøde datter, Nini Stoltenberg. Da han oppdaget at Arild ikke lenger var synlig, forsto han at han hadde det vondt. Da ringte han og sa at han savnet han. Det var helt naturlig for meg. Jeg ringer hver dag til folk som er nedfor eller har det vanskelig. Og for meg var det ikke avgjørende om han var suicidal eller ikke, men jeg skjønte han ikke hadde det så bra. Og da ringte jeg. Alle spør, hvor lenge er meg? Hvor lenge er det som tatt narkotika nå i fullt omsorg og omtanke? Hvor lenge er du tenkt å være inne på avrusning? Hvor lenge får du være på avrusning? Har du vurdert å være til langtidsbehandling? Hvor lenge er det siden du har brukt narkotika nå? Og så kommer det igjen og så snakker til meg som person og ser meg. Og det er det jeg trengte, og det er det han så. Thorvald og Nini Stoltenberg var blant de første som ga rusavhengige en stemme i Norge. I 2014 døde Nini av hjertesvikt. Thorvald har fortsatt arbeidet. Selv har han lenge tatt til ordet for at rusavhengige skal hjelpes, ikke straffes. Det er strålende at helseministeren tar det opp igjen og vil gjennomføre det. Hva legger du i det begrepet hjelp? Jeg tror det er først og fremst diktert av min holdning. Hvis du synes at rusbrukere er noen skittende folk som ikke hører hjemme og bare ødelegger inntrykk av byen og lokalsamfunnet og så videre, så greier du ikke å gi hjelp. Det er din indre glød og din indre engasjement som avgjør om det kommer ut som hjelp. Og heldigvis så har jeg inntrykk av nå at det blir flere og flere som begynner å se hvor viktig det er å få gjort noe med rusbruken for hele vårt samfunn. May God's blessing keep you always. May your wishes all come true. May you always do for others and let others do.